Da har jeg lyst til å dele litt av det jeg kaller treningsfilosofien min. Jeg skal gjøre det veldig enkelt. Jeg har ingen utdannelse. Dette her er bare basert på egen erfaring, egen filosofi og litt sånn. Selvfølgelig, dere må huske at min bakgrunn var strongman eller styrkesport, der en presterte fysisk. Fitness, det er på en måte det fysikk og bygge og skulpturere kropp, er litt annerledes enn det jeg har holdt på. Det må man ha i bakgrunnen. Men jeg har lyst til å gi dere et tips og råd. Veldig mange av de jeg treffer på trening og rundt om, de er veldig motiverte. Veldig mange av de trener 5 dager i uka. De spiser 6 til 7 matbokser hver dag. Der de har preppa mat, det er havregrynsgrøt, det er kylling, ris og grønnsaker osv. De vet hvor mange kalorier de spiser, de vet hvor mye protein de spiser. Livsstilen og livet deres er lagt rundt trening i forhold til jobb, aktiviteter, familie, alt. Så det betyr veldig mye for dem. Det skjønner jeg. Men og nå på en måte Nå skal jeg prøve å gi et konkret eksempel. Så treffer jeg en gutt. Som eksempelvis holder på med benkpress. Så spør jeg han, hva skal du trene i dag? Nei, i dag har jeg bryst. Ok, hva pleier du å gjøre da? Jeg pleier å ha eksempelvis 3 øvelser, 3 sett på hver. Ok, ja, hva skal du gjøre da? Nei, han skal eksempelvis ha benkpress, skråbenk og fleis. Ok. Så spør jeg, hva skal du gjøre i benkpress da? Så sier han, nei, jeg pleier å ta 5 ganger 3 på 120 kilo. Og det er da jeg på en måte begynner å spørre. Så spør jeg, hva gjorde du sist uke da? Nei, jeg husker ikke helt, men jeg tror det var 5 ganger 115, for jeg var ikke helt i form. Uka før det, nei, da gjorde jeg i hvert fall 120. Ok, hva planen å gjøre? Hva håper du at du skal gjøre om 2 måneder? Jeg håper jo at jeg kan komme opp i 3 ganger 5 på 125. Det er veldig vanskelig å bare på en måte bli sterkere, bli bedre på den måten. Jeg skal prøve å gjøre det litt sånn logisk og matematisk for dere. Da skriver jeg 3 ganger 5 er lik 15. Han kjører, jeg vil ta kalkulatoren her. Han kjører 15 repetisjoner ganger 120 kilo. Skal vi se. 15 ganger 120. 1800 kilo. Det betyr, i dag når jeg snakket med han, så skulle han trene 1800 kilo. Og så håpte han at liksom, og ei økt så trente han altså 118 her, 121, 117. Men han trener pluss minus 1800 kilo. Det er veldig vanskelig for han å bare si, nå legger jeg denne uka legger jeg på 120, neste uke 125, neste uke 130. For det klarer han ikke. Det går ikke. Det er veldig vanskelig å ha fremgang på dette her. Det vil si at du har fremgang på dette her. 3 ganger 5 eksempelvis. Ikke heng dere opp i det, men et sånn type trening. Alle vil ha fremgang. Når du kommer og begynner på 40 kilo, så vil du øke. Jeg tror de fleste som trener 4-5 dager i uka og spiser veldig bra, vil naturlig klare å løfte 120, 130, 140, 150, kanskje 160 kilo. Før eller siden så vil alle klare det. Men hvis du virkelig ønsker å ha valuta for pengene og ha progresjon i treningsprogrammet ditt, så har jeg på en måte et eget alternativ da, som jeg har lyst til på en måte. Nå skal jeg presentere det veldig, veldig, veldig enkelt. For meg da, så sier jeg sånn til han, ok, det er veldig vanskelig å bli sterkere på den måten. Så sier jeg, i dag så gjør du 1800 kilo. Så sier jeg, neste uke, da gjør du 2200 kilo. Og så gjør du 2000
400 kilo. Så gjør du, så lager jeg en cirka økning på 200-300 kilo. Nå er det bare et eksempel. Og så gjør du 2600. Og så gjør du det nedover. Så sier jeg for eksempel, gjør det i 8 uker. Så sier jeg, men hvordan skal jeg få til det? Så sier jeg, da er det samme hvor mange sett og repetisjoner. Om du må ta 5 sett og 8 repetisjoner. Så sier jeg, det er ren matematikk, det klarer du å regne ut. Så sier jeg, ok, så kan vi bare ta et eksempel. Så i stedet for 5 ganger 3 på 120, så vil jeg tro at han hadde klart 80 kilo. Ganger 8, det er 640 kilo. Ganger 4 sett, da er han på 2560. Så han, da kan du bare bruke kalkulatoren. Hvordan skal jeg klare å få gjort løftet dette på 2002? Ok, du må ha litt mer sett, litt mer repetisjoner. Lave vekt. Så selv om det står 4000 kilo her, regn ut med kalkulatoren hvor mange sett, la oss si at du skal ligge på repetisjoner fra 4 til 10 repetisjoner. Eller gjerne 6 til 10 repetisjoner. Hvor mange sett må du ha? Hvor mange kilo må du ligge på? Det er ren matematikk. Men på den måten så kan folk som for eksempel løfte 3 sett. De har 5 repetisjoner på 3 sett. Men den samme vekten fra uke til uke, det gir ingen framgang. Det er ingen progresjon. Det er ingen som kan forklare meg hvorfor du skal bli bedre. Mer enn at liksom, du var veldig liten, du var veldig svag. Så naturlig, så bare med å trene så vil du bli sterkere til et visst nivå. Men hvis jeg sier at liksom, drit i at du skal ha 5 repetisjoner, drit i at du skal kun ha 3 sett, ta 6 sett og ta 8 repetisjoner. Altså, da kan vi bare si sånn, 6 ganger 8, 48. Skal vi se. Nei, skal vi se. 6 ganger 8, 48. Eksempelvis, nå snakker vi om benkpress. La oss si eksempelvis på 70 kilo. 3360 kilo. Ok. Begynn på det. Og så øker du 150 kilo i uka. Så gjør du det i 6 uker. Da kan vi i hvert fall si, fra uke 1 til uke 2, så gjorde du et større arbeid. I uke 2 så var arbeidet den totale mengden større enn uke 1. Det er en måte å tvinge progresjon og framgang. Og hvis du gjør det over lang tid, altså det mener jeg, du ligger på grunntrening og trener med 70-80% av kapasiteten, i store deler av året, da bygger du en masse en grunnstyrke, og det er en logikk for hvordan du klarer det, hvordan klarer du å øke. Så det er på en måte, det var et innspill, men det er en måte å sette opp treningsprogrammet ditt sånn at du får progresjon, at du får fremgang. For det er veldig mange som bare kjører liksom 3 ganger 8, alltid. Og så spør jeg, hvorfor skal du bli bedre? Du gjorde jo det samme for 3 eller 8 måneder siden, hvordan skal du bli bedre? Kroppen har jo blitt vant til den samme belastningen. Det er jo ingen grunn for at den skal bli bedre. Du utfører det samme arbeidet uke etter uke etter uke. Så du er nødt til å på en måte tvinge fram en belastning på kroppen som gjør at den responderer i resultat, i framgang, i progresjon. Det gjør vi ikke med maksvekte, men vi gjør det med å øke mengden og kapasitet. Dette, så jeg bruker eksempelet mitt nå, det mener jeg dere kan bruke på mange muskelgrupper, men spesielt er det perfekt å bruke i for eksempel knebøy, markløft, benkpress, altså styrkeløft, baseøvelsene. Det er fantastisk som et utgangspunkt, at hvis du trener 3 eller 5 dager i uka, så har du eksempelvis de aller største muskelgruppene, så har du 2 øvelser på bein, der du loggfører og planlegger hva du skal gjøre. Hvor mange sett, hvor mange repetisjoner, hvor mange kilo skal du løfte på knebøy i dag? Ok, i dag skal jeg løfte 7000 kilo i knebøy. Neste uke skal jeg løfte 7400 kilo. Og så er det 7800 kilo, og så videre. Dette gjør du i en gitt periode. Om det er 5 uker eller 8 uker, jeg anbefaler ikke å gjøre det for lenge. For det kan bli en veldig stor belastning på kroppen. Så tar du gjerne en uke treningsfri. Helt treningsfri, og så kan du begynne på ny,
Og kanskje du kan flytte listen litt høyere. Men du kan igjen forandre på programmet. Dette er noe av det jeg liker, essensen. Men jeg anbefaler alle der ute som vil ha framgang, for det er så mange seriøse, flinke folk som spiser bra, som har tid til det, og setter av så, de prioriterer trening så høyt. Men så er det ingen logikk i treningen. De gjør bare det samme uten å tenke. En annen ting, jeg anbefaler deg når du trener, at du tenker på utførelse og teknikk mens du trener. At hvis det var skuldre du trente, eksempelvis om det var side her, så går det an å stoppe, eller mens du trener, og tenke, er det utsiden jeg belaster nå, eller er det fremsiden? Ok, det var gjerne litt mye fremsiden. Hva kan jeg gjøre for å belaste utsiden mer? Kan jeg vinkle armen litt? Ok, kanskje det var bedre. Ja, så jeg tar litt mindre vekte. Og så videre. Jeg ønsker at folk skal begynne å tenke når de trener, mens de trener. Om det er curl eller hva som helst, om det er en brystapparat i maskin. Hvor skal jeg ha tommelen? Hvor blir det beste trykket for meg? Er det om jeg holder her? Er det her? Belaster jeg bryst mest nå? Eller nå? I forhold til skulder. Jeg ønsker at folk skal begynne å tenke mens de trener. Det er en essens for å lykkes. En annen ting, jeg ser at veldig, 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 veldig mange er opptatt i når de trener, så er det bare å telle. Ok, 8, 1, 2, sant? At det er telling. Men vi må ikke glemme utførelse, teknikk og kontakt, i hvert fall fitness og fysikk, med kontakt med den muskelgruppen du ønsker. Da er det veldig viktig å være bevisst i hovedet, ha sånn muscle-mind connection, det er at du på en måte trener du arm, så fokuserer du på biceps, du tenker på biceps, du isolerer, du driver ikke å se på en annen. Da må du gå inn i øvelsen og jobbe med deg selv. Det er gode tips. Når du har pause og ikke fri, altså det vil si at når jeg har tatt et sett, så har jeg pause. Da ønsker du å riste løs, det kommer tilbake til. Du kan slappe av selvfølgelig, reise deg og puste deg godt, men du har også mulighet til å se på folk rundt deg. Se på teknikken og utførelsen til andre folk. Hva gjør han bra? Hva gjør han dårlig? Hva vil jeg ta med meg fra det videre? Dette er ting, øvelser jeg gjør med meg selv ennå. Jeg sitter og analyserer utførelsen til andre folk. For av og til så er det en utførelse eller en øvelse som jeg ikke har sett før. Som jeg finner fascinerende, som jeg ønsker å teste ut, så viser jeg var veldig bra. Av og til så lærer jeg veldig mye, for jeg ser at folk gjør gjentatt de samme feilene. Som er fascinerende. Hvorfor gjør folk sånn i forhold til sånn? Ok, det er noe jeg tar med meg, og kan ta hensyn til hvis jeg skal lære andre en teknikk. Så det å se rundt seg, lær av andre sine feil, men også av andre sin kunnskap eller innovasjon. Når det gjelder styrke, mengde og kapasitet, fordeling av treningsprogram, for de som er veldig motiverte, vil mye, så mener jeg 4-5 dager med vekttrening i uka er nok. De som trener 6, da er det nesten sånn de tør å påstå seg. Da bør du være virkelig, virkelig, virkelig dyktig for å kunne klare å trene 6 dager i uka. Da krever det så mye av oppsettet ditt av programmet, at du ikke trener for mye, belaster kroppen for mye. At du får nok hvile, får nok næring til å hente deg inn. At egentlig vil jeg bare si sånn generelt, jeg anbefaler ingen å trene 6 dager i uka. Jeg mener at 5 dager, det er liksom, da har du pika mengde, hvor mye effektivitet du kan få ut av vekttreningen. Så det er liksom 5 dager, mener jeg, mer vekttrening enn det. Det er ikke optimalt. Jeg tror det er veldig, veldig mange som er motiverte og litt yngre, som glemmer viktigheten av restitusjon og hvile. Det synes jeg også er veldig viktig, at en hviledag, da er det mange måter å hvile på. Jeg er veldig fan av å sette opp livet sånn at det gainer og gir meg resultat på det jeg ønsker. Så hvis det var på en måte strongman, så planlegger jeg å se
en serie eller film jeg planlegger å rulle på, sånn, rulle med ryggen på kvelden, mens jeg hører på musikk, har duftlys, nærmest meditere. Jeg liker også aktiv hvile. Eksempelvis en tur i svømmehallen, der du svømmer i 20-30 minutter, kjemperoligt. Bare kjemperoligt. Bevegelsetrening. Det er ikke svømmetrening. Jeg anbefaler ikke, hvis du ikke kan svømmeteknikk, så anbefaler jeg ikke å gå inn og kjøre cardio på svømming. Det er ikke gunstig. Det er mer skadelig enn det er godt. Men å drive med svømming som sånn aktiv hvile, kjemperoligt, fantastisk. Å gå i fjelltur, en veldig rolig, stille fjelltur, fantastisk. Det er aktiv hvile. Det er at du bruker kroppen kjempeforsiktig, som gjør at kroppen sirkulerer, har aktivitet, blodsirkulasjon er bra, næringsopptak er bedre, han henter seg raskere inn, samtidig som at det ikke er en belastning for muskler eller nervesystem. Det er fantastisk. Aktiv hvile er fantastisk. Finn din favoritt. Ok, jeg har lyst til å ta dere med på trening. Jeg har lyst til å ta dere med inn i Kost 1 sin butikk og gå gjennom tilskuddet der. Jeg vil ta dere med på matlaging. Jeg vet det ligger mye videoer der ute når jeg lager mat og sånn. Så jeg har lyst til å lage en litt ny type vri. For jeg har lyst til å hjelpe dere mer spesifikt med sånn coaching-type film. Vi skal komme med en del konkrete eksempler som skal gå gjennom treningsprogram og så videre. Men vi tar litt sånn litt små steg hele veien, sånn at jeg får lagt ut filmer litt mer kontinuerlig. På gjensyn.